Hei! Hvis det behov for å vaske sekken, så anbefaler vi håndvask med mildt flytende vaskemiddel. Men før det vasker den, må en fjerne et par ting fra sekken. Og da begynner vi med blinkeren her. Løsne skruen. Vri opp lokket. Ta ut innmaten. Så åpner en sekken. Og inn mot ryggen er det en aluminiumsspile som en drar ut. Slik. Og da er sekken klar til vask. Og når sekken er tørr, så anbefaler vi å sprayimpregnere sekken slik at den holder sin vannavstøtende effekt.